Hallo dere! Forsvinningsfredag tilbake for fullt, og i dag så skal jeg ta for meg en sak som jeg synes ufattelig spennende, unik og ekstremt, ekstremt chilling. Denne videoen har aldersgrense 12 år av en grunn, da den inneholder ganske sterke forklaringer og ting som kan være skremmende hvis du yngre. Den har anbefalt aldersgrense 12 år, så hvis du vil se denne videoen, så anbefaler jeg deg absolutt å se den sammen med en voksen. Og hvis du sensitiv til informasjon som det her og sånne ting, se den på eget ansvar. Nå har jeg i hvert fall sagt mitt. Jeg anbefaler dere å ta hensyn til at dette kan være skummelt å høre. Utenom det så kan vi egentlig bare hoppe rett inn i videoen, da det ganske mye informasjon, og kan hende det her blir en long ass video. Dette historien om tre jenter fra Cleveland som forsvant på mystisk vis, og alle tre fra samme gate. Jentene ble holdt fanget i litt over 10 år, og de ble kidnappet av det som var skolebussjåføren, som også spilte musikk i diverse band i lokalsamfunnet. Jeg tenker vi går rett på sak, så hører dere navnene etter hvert, og så popper det opp litt bilder på skjermen og sånn, slik at dere klarer å følge med på hvem som hvem. Michelle Knight ble sist sett på hjørnet av Lorraine Avenue 22. august 2002. Da var hun altså på besøk hos en fetter eller kusine. Familien forteller at hun skulle ut i butikken bare, en kjapp tur, og så skulle hun komme tilbake igjen. Men da hun ikke kom tilbake igjen, så var det mange i familien som bare antok at hun hadde møtt en venn eller noe sånt nå, og dratt hjem til disse da. Det var på en måte ikke en unormal greie, og de tenkte ikke så mye over det, før moren plutselig ringte politiet og meldte hun savnet. Da sier politiet at de ikke får gjort noe med det her, for det har gått 48 timer, for da er de helt sikre på, eller i hvert fall mer sikre på, at hun faktisk har forsvunnet, og at hun ikke bare har tatt seg en lang tur da. Ifølge en politirapport så har moren til Michelle beskrevet at hun hadde på seg en blå shorts og en hvit t-skjorte. Hun hadde blå og hasselbrune øyne. Hun brukte briller, men hun var også i en litt rar mental tilstand som gjorde at hun hadde utfordringer, da, og det resulterte i at hun ofte var litt forvirret over omgivelsene hennes. På tidspunktet så var Michelle da 21 år gammel, og hun hadde en sønn som hun prøvde å få tilbake foreldreretten på. Sønnen hennes ble tatt fra henne på grunn av disse mentale utfordringene som det hun hadde, og derfor så prøvde hun å få den tilbake igjen nå, som hun følte kanskje at hun var i en bedre tilstand og kunne ta vare på barnet. Politiet har også innrømt at på bakgrunn av det så gjorde de ikke en like stor innsats for å finne henne, nettopp fordi de visste at hun hadde mentale utfordringer og den typen ting, så de antok bare at hun hadde stukket av, og at de antageligvis ikke kom til å finne henne i livet. Noe som jeg synes veldig, veldig merkelig av politibetjente å gjøre. Jobben deres er å lete etter savnede personer, løse drapsaker, løse forsvinningssaker. Alle de tingene er jo deres jobb, samt også FBI og liksom etterforskningen, men at politiet, som da første ledd, ikke gjør en innsats, det blir veldig feil. Det gjør jo det. Så umiddelbart da Michelle forsvant, så ble det ikke så veldig mye mediedekning. Det var liksom ikke en stor nok greie. Og etter 15 måneder så tok politiet Michelle av savnet-listen. Hendelsesforløpet skal da angivelig ha vært slik at da Michelle dro til butikken, så hadde Ariel Castro, som da en i lokalsamfunnet, tilbudt seg å kjøre Michelle hjem. Hun var da 20 år gammel, 2021, og hun kjente barna hans. Hun kjente også til han. Hun stolte på han og takket dermed ja. Som jeg ikke synes unaturlig, egentlig. Han hadde videre overbevist henne om å komme hjem til han i stedet, og etter det så man ikke noen ting av Michelle på 10-11 år. Samme dagen så ble hun da også voldtatt av Ariel Castro. 21. april 2003 forsvinner offer nummer 2, nemlig 16 år gamle Amanda Berry. Dette var faktisk dagen før hun fylte 17. Amanda var blitt ferdig på jobb, og hun jobbet da på Burger King, som lå på Lorraine Avenue det også. Og hun hadde tidligere på kvelden og før jobb sånne ting avtalt med søsteren sin at søsteren henne skulle komme og plukke henne opp. Men da Amanda var ferdig på jobb, så hadde hun sendt melding til søsteren sin og sagt «Hei, jeg blir kjørt hjem av noen andre, det går fint, du trenger ikke å hente». Dette får politiet umiddelbart til å tenke at Amanda har stukket av selv og at det ikke er noe kriminelt inne i bildet. Men historien skulle vise seg å være en litt annen, kan du si. Personen som da plukket henne opp, det var ingen ringere enn Ariel Castro. Ariel hadde jo da selvfølgelig tilbudt seg å kjøre henne hjem, og i likhet med Michelle så kjente også Amanda barna hans, så hun stolte på han og takket ja hun også. Da ble hun også tatt med hjem til han,
misshandlet og holdt i fangenskap. Nesten et år senere forsvinner det yngste og siste offret, nemlig Gina De Jesus. 2. april 2004 så forsvinner den da 14 år gamle jenta på vei hjem fra skolen. Hun også i likhet med de to andre på Lorraine Avenue. Det som skjer at hun på vei hjem fra skolen. Plutselig så kommer det en bil kjørende opp mot henne, og hun legger merke til at dette Ariel. Hun kjenner han da bare igjen som faren til en venninne av henne. I likhet med resten av historien her, så spør han, ok, skal jeg kjøre deg hjem? Går det fint? Og gitt dette forholdet hun har til den mannen her, at en av hennes nærmeste venner datteren hans og alle disse tingene, så kan jeg jo forstå hvorfor hun takker ja til det. Hun sier ja, blir tatt med hjem til han, mishandlet og holdt i fangenskap. Dette på en måte, det samme regler på alle historiene da, eller på alle personene. Familien forstår og fatter at det noe feil når Gina ikke kommer hjem til avtalt tidspunkt eller tidspunktet hun pleier, og etter noen timer så melder de henne savnet. Spesielt med Gina sin situasjon, så det at De Jesus-familien og Castro-familien, de var veldig, veldig close. Ikke bare var Gina veldig, veldig nær venn med Ariels datter, nemlig Arlene, men moren til Gina og Ariel har også vokst opp sammen og vært veldig nære. Da Gina ble meldt savnet, så hjalp til og med Ariel med i letingen, og han hjalp til med å dele ut posters, altså sånn plakater og flyers og sånne ting. Ariel og hans familie hadde liksom et veldig godt rykte i lokalsamfunnet, og alle liksom hadde godt inntrykk av de, og de var ordentlige folk og hele den grad der. Så det kan jo hende at det ble litt gjemt bak det også, at man på en måte blir litt blind på omgivelsene da. Det jo noe som gjør den saken her ekstra spesiell, at alle disse tre jentene hadde en spesiell kjennskap til denne mannen gjennom hans barn og den typen ting, gjennom familie og alt sammen. Og man tenker jo at en man på en måte tilsynelatende kjenner vil ikke gjøre deg noe vondt i det hele tatt. Du på en måte off-limits for det da. Ariel holdt disse tre jentene låst og lenka ned i kjelleren sin i flere år før han etter hvert plasserte de på separate rom i øvre etasjen. Og dette var da helt låste, garantert lydtette rom, som da var helt, helt øverst i huset. Under perioden da han holdt disse jentene fanget, så mishandlet han de ekstremt, og han var på en måte et enevelde i det huset, som du jo kan tenke deg. Han ville at disse jentene skulle forstå at det han som bestemmer, det han som bestemmer alt som skal skje, når det skal skje, alt sammen. Han på en måte hersker over dem. Han har jo seksuelt misbrukt disse jentene til det ekstreme nivået, og han har gjort så sinnssykt mye ufint med disse jentene. Og den ene gangen Michelle Knight ble gravid, så ønsket han ikke at hun skulle beholde det barnet, så han mørbanket henne så hardt og brutalt og mye, til hun da til slutt fikk en spontan abort. Det vil si at kroppen tar livet av barnet selv, og at barnet blir dødfødt. Amanda ble også gravid, men det lot Ariel derimot skje, men han tvang henne da til å føde i et plastikk badebasseng. Imens han holdt disse jentene i fangenskap, så var det jo viktig at han hadde en fasade å opprettholde. Så han levde egentlig et ganske normalt liv. Han fortsatte å spille i band med bassgitar, han hadde fremdeles besøk av familie og venner og alt mulig, men han unngikk likevel det faktum at folk kunne gå ned i kjelleren eller til visse deler av huset. Han holdt det på en måte i fellesareal da, typ stua, kjøkkenet og sånne type ting. Alt dette mens han i all hemmelighet hadde tre jenter i fangenskap i sitt eget hus. Her tenker jeg jo i grunn at det litt rart at disse jentene ikke har laget noe lyd eller sånne ting som gjør at folk kan høre dem. Det gir meg også grunn til å tro at disse rommene er lydisolerte. Det på en måte den eneste naturlige forklaringen jeg finner på det. Han må jo også ha vært sinnssykt manipulerende overfor familie, venner og liksom alt i det lokale samfunnet da. Ariel fortsatte faktisk å jobbe som skolebussjåfør frem til han ble sparket i november 2012. Jeg synes det er ganske sykt at han jobbet der så lenge. Mest egentlig fordi han har mer eller mindre direkte tilgang på barn i veldig, veldig ung alder. Jeg tenker vi må snakke litt mer om Ariel som person, oppvekst, den typen ting. Dere som har fulgt med og sett min video om seriemordere, så vet dere at det noen sånne tegn da, ikke sant? Til hva som kan være
kriminelle folk senere i livet, men som absolutt ikke er en sånn, ok, hvis du gjør dette, så er du en seriemorder. Jeg vet at mange av dere har på en måte kommentert sånn, ja, men jeg har gjort det, og herregud, er jeg en seriemorder når jeg blir 50 da, liksom? Nei, det er ikke sånn det fungerer. Det er bare kjennetegn mellom noen seriemordere, men det er mange folk som gjør det som ikke er det, sant? Ariel ble født i 1960 i Puerto Rico, og han ble også oppvokst sammen med søsknene sine på samme sted. Da Ariel og Co. flytta til Cleveland, så ble han veldig, veldig nær sin kusine Maria Montes, og hun forklarer også at Ariel og søsknene, de ble oppdratt av en alenemor som gjorde alt i sin makt for å kunne oppdra dem på best mulig måte, til beste evne da. Klassekammerater av Ariel fra ungdomsskolen forteller at han var en veldig, veldig talentfull ung mann, som for eksempel musikalsk var utrolig god på bassgitar, og det var på en måte hans nisje da. De beskriver han egentlig som bare en helt vanlig fyr, han var game liksom, han var helt normal. Som voksen så fikk Ariel både kone og også fire barn. Familien hans og han hadde jo da som sagt et veldig godt rykte i lokalsamfunnet, og de var jo en på en måte fin familie. Men det skulle også endre seg. I 1992 så kjøpte Ariel et hus på 2207 Seymour Avenue i Cleveland, hvor han da bodde med kona og barna sine. Vel, det var frem til 1996, da kona bestemte seg for å skille seg fra mannen, og hun fikk 100% foreldrerett. Det vil si at det er hun som har, på en måte, det er hun som står som foresatt på arket. Det er hun som er vergen til barna, og han får ikke lov til at de skal bo hos han. Dette skal angivelig ha vært på bakgrunn av vold i hjemmet, der Ariel har banka, altså vi snakker mørbanka liksom, kona si, egentlig på bakgrunn av at han slet med et eller annet. Dette forteller klassekammeratene hans fra ungdomsskolen, og de forteller også i en dokumentar på BBC at kona ofte hadde kommet på besøk til disse klassekammeratene for å da ringe politiet fra en annen telefon, slik at mannen hennes ikke kunne se det. Det finnes også rapporter fra diverse politisaker som egentlig bare poengterer det faktum at Ariel har sinneproblemer, og veldig vanskelig med å kontrollere sinnet sitt. Dette har igjen endt opp i en rettsak, hvor kona til slutt endte opp med å trekke anklagene sine, og den eneste konsekvensen Ariel egentlig fikk var å miste foreldreretten. Åpenbart så skjedde det jo et eller annet med Ariel de siste årene før han ble skilt, men jeg kan aldri tenke meg at det ble noe bedre av at han mistet foreldreretten og det. Det må jo være en enorm påkjenning, uansett hvor gæren du er da, så må det være en stor påkjenning når du mister på en måte noe så kjærlig og sårt da. 6. mai 2013 så mottar politiet en telefonsamtale fra en jente som påstår at hun er Amanda Berry, og at hun har blitt kidnappet og vært savnet de siste 10 årene. You need police, fire, or ambulance? I need police. Okay, and what's going on there? I've been kidnapped, and I've been missing for 10 years, and I'm here. I'm free now. Okay, and what's your address? 2207 Seymour Avenue. 2207 Seymour. Looks like you're calling me from 2210. Huh? Looks like you're calling me from 2210. I can't hear you. It looks like you were calling me from 2210 Seymour. Yeah, I'm across the street. I'm using the phone. Okay, stay there with those neighbors. Talk to the police when they get there. Okay. Thank you. Okay, talk to the police when they get there. Okay. Hello? Yeah, talk to the police when they get there. Okay, I'm on the way right now. We're going to send them as soon as we get a car open. No, I need them now before we get back. All right, we're sending them, okay? Okay, I mean, like, who's the guy? Who's the guy you're, who's the guy who went out? His name is Ariel Castro. All right, how old is he? He's like 52. All right, and, I'm Amanda Berry. I've been on the news for the last 10 years. Okay, I got that with here. With Regina. And, you said, what was his name again? Ariel Castro. And is he white, black, or Hispanic? I'm Hispanic. And what's he wearing? I don't know, because he's not here right now. That's when he left, when he left, what was he wearing? Sweetheart, it's a fitty. What? Right, the police are on the way. Talk to them when they get there. Okay? I told you they're on the way. Talk to them when they get there, okay? All right, okay. Thank you. Bye. Da politiet kommer til området, så får de aller først Amanda i sikkerhet, fordi det er jo hun som har klart å rømme ut derfra. Men videre så forteller jo også Amanda at det er 2 jenter til, så de kommer da inn i huset, ransaker hele dritten og finner disse 2 jentene, bringer de i sikkerhet,
Og alle sammen jo veldig redde for at Ariel skal komme tilbake igjen for å på en måte gjøre et eller annet sykt før politiet har klart å finne disse jentene. Heldigvis så skjedde ikke det. Samme dag så arresterer de også Ariel Castro, og han sitter i varetekt, altså han sitter i varetektsfengsla, frem til han har fått dommen sin. I juli samme året, altså 2013, så får Ariel tilbud om en avtale som går ut på at dersom han erkjenner straffskyld, så vil han unngå å få dødsstraff. Han erkjenner straffskyld og tilstår disse kriminelle handlingene 26. juli 2013. Disse kriminelle handlingene innebærer da kidnapping, voldtekt og mord, og det mordet skal da ha vært på, det gikk på hans deltakelse i denne spontanaborten. 1. august 2013 så blir Ariel Castro dømt til en livstidsstraff og også da 1000 år ekstra i fengsel. I retten så prøver han å fremstille seg selv som psykisk syk, noe jeg ikke tror er usannsynlig, men det gjør jo virkelig ikke opp for noen av disse handlingene whatsoever. Han spurte også om han kunne få treffe barnet til Amanda Berry. Den forespørselen ble med rett avslått av domstolen. Bare etter rundt en måneds lang soning så blir Ariel Castro funnet hengt i sin egen celle. Han blir funnet 09:20 p.m. som da tilsvarer 21:20 er jeg ganske sikker på. Jeg kan ikke AM og PM, ja, altså. Og rundt en time senere, da 10:52, så ja, halvannen time da, så blir han offisielt erklært død. Han som utførte obduksjonsrapporten sier at dette er helt klart og tydelig et selvmord, eller selvdrap, eller kall det hva du vil. Selv om det er noen som har prøvd å diskutere at dette kan ha vært på bakgrunn av en seksuell utførelse på en måte, hvor vedkommende tenner på at han eller hun kveler seg selv, og jeg må bare poengtere det, det er ikke noe jeg anbefaler noen av dere å prøve. Vær forsiktig, det kan være livsfarlig. Ikke utsett deg for noe som kan være truende på livet ditt. Det er så sinnssykt viktig at man er forsiktig der. Totalt sett så viser obduksjonsrapporten likevel at Ariel Castro, han tok livet av seg selv. Til å avslutte med så vet jeg også at en av disse jentene, jeg husker ikke hvem av de det var, men en av de ble altså så hardt mørbanka under fangenskapperioden, at hun måtte operere flere ting i ansiktet, et eller annet på øynene og sånne ting også. Helt sinnssykt, og det sier jo noe om hvor brutalt det faktisk var da, å være i den situasjonen. Den dag i dag gjør de dog litt andre ting. Michelle Knight går nå under navnet Lillian Rose Lee, og hun er også gift med sin kjære, kjære ektemann Miguel Rodriguez. Hun har skrevet flere bøker om sitt opphold i fangenskap, og hun reiser nå verden rundt med et foredrag som foredragsholder. Hun har også nylig startet opp et fond som skal støtte kvinner og generelt mennesker i situasjoner der de opplever vold i hjemmet, menneskehandel og også barnemishandling. Amanda Berry jobber derimot for at savnede personer i Nordøst Ohio, som er Cleveland-ish da, skal få mer oppmerksomhet i media, og for at de savnede personene skal vite at de offentlige fremdeles leter etter de, og at det er små ting som legges sammen som gjør at de store endringene faktisk skjer. Hun og Gina DeJesus har også faktisk skrevet om sin historie sammen i et memoar som ble hetende Hope, A Memoir of Survival in Cleveland, som faktisk ble en bestseller i New York Times. Gina er jo da den yngste av de, og hun vil vel egentlig bare komme tilbake til livet, prøve å starte fra scratch, skape sitt eget liv, men hun ønsker også å hjelpe folk i lokalsamfunnet slik de hjalp henne da hun kom hjem igjen, som jeg synes er en utrolig fin ting. Og alle disse tre damene har ting for seg, altså. De tar en hendelse og gjør det beste ut av det. Den saken her er jo helt sinnssyk, og disse er tre virkelig, virkelig sterke damer som prøver å rehabilitere sitt eget liv, og som prøver å få til ting på ordentlig nå da. Det er så sinnssykt bra og viktig og alt mulig. Og jeg er veldig interessert i å høre deres meninger. Synes dere det er galt at Ariel Castro hadde en mulighet for å ta livet av seg selv i cella? Synes dere det er på en måte feigt? Det er jo ikke en straff på en måte.
Hva tenker dere rundt det? Jeg vil gjerne høre deres meninger, og jeg gleder meg til å lese kommentarene. Og dere vet allerede at jeg er dritaktiv i kommentarfeltet og svarer dere så godt jeg kan på eventuelle spørsmål dere har, og meningene deres. Jeg elsker å diskutere med dere i kommentarfeltet, for dere er så reflekterte hele gjengen. Så skriv det i kommentarfeltet, så skal jeg lese gjennom det og svare litt her og der og alt mulig. Husk å gi videoen en tommel opp dersom du liker denne typen videoer. Husk også å abonnere på kanalen min dersom du vil se mer fra meg. Og utenom det så snakkes du og jeg i min neste video. Ha det bra!